بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Kjære brødre og søstre, velkommen tilbake til en ny episode av den Ramadan-serien fra Finn Allah. Husk å følge oss både på Facebook og YouTube. I denne episoden, kjære brødre og søstre, vi skal snakke om Laylatul Qadr. Laylatul Qadr, denne natten som er den beste natten i hele Ramadan. Hvorfor det? For der i denne natten, Allah subhanahu wa ta'ala åpenbarte Koran. Allah subhanahu wa ta'ala sier at han åpenbarte hele Koranen i Laylatul Qadr. Inna anzalnahu fi Laylatul Qadr. Så hele Koranen som i sin helhet ble åpenbart i Laylatul Qadr. I denne natten, Allah subhanahu wa ta'ala åpenbarte Koranen i den laveste himmel. Og fra der så ble den åpenbart i løpet av 23 år. Så denne natten er den beste natten i hele året. Og den aller beste natten en troende kan gjøre ibadah i. For Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, han sa i en hadith som ligger i Sahih Bukhari, hadith 35, Man yaqum laylatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sier, hvis du står opp om natten i Laylatul Qadr og du treffer denne natten med Allah subhanahu wa ta'ala sin tawfiq og tillatelse, Allah subhanahu wa ta'ala skal tilgi dine synder. Men det er ikke bare det. Allah subhanahu wa ta'ala sier i Koranen, Thumma ma adraka ma laylatul qadr. Hva skal få deg til å vite hvor mye verdt laylatul qadr er? Laylatul qadr er khayrun min alf shahr. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala sier at denne natten, laylatul qadr, er mye bedre. Det er ikke alik. Den er mye bedre enn 1000 måneder. Subhanallah, tenk 1000 måneder. Det er cirka 83 år. Tenk hvis du gjør ibadah i den natten. Og Allah subhanahu wa ta'ala aksepterer denne ibadah. Det er som om du har gjort ibadah i 83 år. Og kanskje hvis du gir sadaqa for da'wa. Her for eksempel islamet. Det er som om du har gjort det i 83 år. Og enhver god gjerning som du gjør. Det er som om du har gjort det i 83 år. Subhanallah, tenk så mye ajr det er. Da forstår vi igjen hvorfor Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jobbet ekstra hardt for å finne den natten Laylatul Qadr. Og han isolerte seg. Han gjorde i'tikaf i moskeen. Og i moskeen så var han engasjert i alle former for ibadah. Om det er as-salah, om det er å lese Koran, om det er å gjøre dhikr, om det er å be Allah subhanahu wa ta'ala om tilgivelse, om det er å gjøre adhkar og dua. Rasulullah s.a.v. gjorde alle mulige ibadet han kunne gjøre i disse nettene, som er de 10 siste nettene. Og nå, kjære brødre og søstre, det er bare cirka kanskje 3 eller 2 dager igjen av Ramadan. Og det er bare noen få dager. Men jeg sier igjen, ikke gi opp. Ikke gi opp hvis du ikke har gjort det bra i de forrige dagene. Allah subhanahu wa ta'ala skal se på din avslutning. Den første delen av løpet, det er ikke det som bestemmer alt. Siste avslutning, det du gjør, din siste innspurt, det er det Allah subhanahu wa ta'ala skal se. Profeten sallallahu alaihi wasallam sa, Innama al-a'mal bil khawatim. Alle gjerninger skal dømmes ifølge deres avslutning. Så la oss, kjære brødre og søstre, avslutte den Ramadan med mye ibadah, med mye tilbedelse. Være ekstra engasjert til å tilbe Allah subhanahu wa ta'ala. Ekstra engasjert og hengivne i å gjøre dua til Allah subhanahu wa ta'ala. Og kanskje, inshaAllah, vi treffer Laylatul Qadr i en av disse nettene som er igjen. Og Allah subhanahu wa ta'ala aksepterer vår ibadah. Og det er som om da at vi har gjort ibadah i 1000 måneder eller mer. Allah sier, khayrun min alf shahr. Vi vet ikke hva som, hvor mye Laylatul Qadr er verdt hos Allah. Det er bare noe som Allah azza wa jal vet om. Men hvis du treffer den natten, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sier at du har vunnet. Og profeten sa, Man hurima khayraha faqad hurim. Men nå det gjelder den personen som mister denne sjansen av å treffe Laylatul Qadr, sannlig, denne personen har mistet masse godt. Han har gått glipp av en stor godhet. Men vi spør Allah azza wa jal at vi treffer Laylatul Qadr i den Ramadan. Og Allah aksepterer fra oss. Og Allah la oss treffe Laylatul Qadr. Allahumma amin. Barakallahu fikum. Wa jazakumullah khairan. Inshallah ta'ala, vi ses til neste episode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.